En kamp hvor hjemmelaget uvanlig hemmelighetsfull på formasjon og taktikk. RBK må nemlig klare seg uten en lyskeskade, Frode Johnsen. Nei, det ser ikke bra ut, så jeg må nok stå over nå. Så det er viktig å være 100% når du ute på banen, og det er jeg kom da, så da må jeg nok hvile litt. Nils har vel kanskje gjort noen forandringer nå på topp med at vi får mer trøkk i midten, så får vi se hvordan det fungerer med Hassan litt bak. Det får du se i morgen, vet du. Sant. Eggen er hemmelighetsfull, men Hassan El Fakiri blir nok å finne en rolle mellom midtbane og de to spissene Christer George og Harald Brattbakk. Jeg sier ikke så mye, det får bare se i morgen. Vi prøvde litt på formasjonen i dag, og så det skal ligge litt mellom der og lukte litt der, men vi får se hva som skjer i morgen. En ting er i hvert fall sikkert, Rosenborg er nødt til å finne tilbake til godformen etter kun 6 poeng på 5 kamper. Vi må være atskillig mye bedre enn vi var mot Bryne, i hvert fall være mer effektiv og stå på fra start til mål, det vil være resepten. Det er jo jevne kamper. I fjor vant vi 2-1 i en jevn kamp. Og det betyr at vi må få rytme i laget vårt, det er det viktigste. Full innsats på Molde-treningen denne uka. Bortekamp mot storebror Rosenborg gir alltid en helt spesiell tenning i Romsdalinga. Klart det blir litt spesiell kamp når vi møter Rosenborg. Vi ligger litt sånn ekstra i det. Det er vel alltid gjort så lenge Molde og Rosenborg møter hverandre. Og det er vel nærmest de kan komme et lokal derby. Fjørtoft og kameratene kjempet seg til en uavgjort her i forrige helgs møte med Lillestrøm. Totalt har Molde sanket 8 poeng og innehar med det en femteplass på tabellen. Laget har imidlertid gullambisjoner og vil gjerne dytte RBK ned fra tronen. Ja, klart, det blir vel litt mer misunnelse i og med at Rosenborg har vunnet så mye som har gjort. Og Molde har ikke vunnet serien enda. Men jeg får satse på å ta det i år. På Rosenborg-feltet vet de hva som venter i morgen. Odd Inge Olsen har vært lenge i Molde og vet hvor viktig det er å slå nettopp RBK. Det er merkelig høy tenning, i hvert fall i Romsdalen, når Rosenborg er motstandere. Det blir tøft som alltid, det. Alltid tett opp her, og vi spesielt kan for oss nå. Vi trenger jo litt poeng, og så får vi bare klien til. Og ikke minst må det klines til i de fremste rekke. Rosenborg har manglet dyktighet for å måle denne sesongen, men heldigvis er det lyspunkter. Et av dem heter Dag Frode Hornseth, som etter å dundre inn mål på B-laget, er på full fart inn på A-laget. Nok så ubemerket er Dag Frode Hornseth i ferd med å spille seg til en plass på Rosenborg. 20-åringen fra Trysil har allerede vært inn på i 3 av årets kamper i tippeligaen, og han har skåret i en av dem. Mot Viking, som var debuten min, så går det jo greit. Jeg er uvant på det nivået. Det var veldig artig. Hadde en sjanse der. Hadde det samme mot Lyn. En veldig stor sjanse der, og går bra. Og nå fikk jeg endelig putta mot Bryne, og det var kjempegodt. Både hans egen dyktighet og en del skader i laget har bidratt til at han har fått tillit som midtspiss nå i vår. Det er målskårer jeg er. Det er det som er forsen min. Så jeg håper det er der jeg får spille. Din styrke som fotballspiller da? Nei, relativt hurtig. Lukter målsjanser. Og rimelig effektiv. Det må være det. Det vil si at Nils Arne bør bruke deg litt oftere? Nei, det er... Jeg regner med ikke å få spille så mye i år. Det er knallhardt å komme seg inn på A-laget. Eller førsteelveren, for det er nesten landslagsspillere overalt, så... Men det at Rosenborg har tapt 3 av sesongens 5 første kamper bekymrer overhodet ikke unggutten. Men er sterke trua på nok et seriemesterskap. Jeg tror vi vinner, og det er på grunn av at de andre lagene ikke samler til seg for alt for mye poeng også. Så vi er ikke langt bak enda, og mange kamper hatt, så jeg har trua på at vi vinner. Unge Hornseth har ikke rukket å komme med i TV-Trøndelags kåring av de siste sesongers vakreste RBK-mål, men du kan og skal så absolutt være med. Finn fram mobiltelefon og stem på din favoritt blant disse 3 godbitene. Året er 2000, og Jan-Derek Sørensen satt ikke på bistube og benk i Tyskland, men skåret viktige mål for Rosenborg. Mange husker nok det befriende 4-4-målet på overtid i den TV-sendte kampen som for øvrig var sesongens første kamp på Lerkendal. Du stemmer på Jan-Derek med bokstaven A. Året før er det Fredrik Vinsnes som finner Bent Inge Jonsen, som i sin tur legger ned til kveldens lokale karatekid Roar Strand.
Roars 1-0-scoring mot Vålerenga stemmer du på med bokstaven B. Kveldens siste alternativ står Runar Berg for. Den hjemvendte bodøværingen skjøt flittig for Rosenborg I 1998. Her gjør han 3-1 mot Brann via stolpen, og du stemmer på han med bokstaven C. En tekstmelding til 1986 kan nemlig skapte et endelig verktøy. Du kan vinne Dremel Multiprodukt fra Bosch. Premien gitt av byggeren og har en verdi på 998 kroner. Rosenborg-Molde også en intens kamp utenfor banen. De to lagene sine supporterklubber ikke akkurat beste venner og fyrer igjen opp hverandre foran en kamp. Et lag som taper mot Brynne borte, det skal vi lett slå på Lerkendal. Neida, det vises ikke mye respekt for Rosenborg når tre av de mest ivrige medlemmene av Tornekattet tar et slabberas på stampuden før kampen mot erkerivalen. Jeg har ingenting til over for Trondheim som by eller Rosenborg eller noe. Hva det Molde har som ikke Trondheim har? Hva det vi ikke har? For det en spesiell spenning mellom de to naboene, og kampen på Lerkendal sesongens høydepunkt. Når morgendagen lir på, vil, om Tornekrattet får det som de vil, 400-500 moldensere invadere Trondheim, og da kan det fort bli bråk. Vi kommer dit opp og skal ta oss en liten fest da. Vi skal det. Vi skal ikke gjøre byen uttrykk, det skal vi ikke gjøre. Fest I bussen oppover, fest på puben før kampen, og fest på stadion. Så dere sørpefull når dere kommer inn på stadion? Nei, anstendig. Nei, trøndere jo generelt sett harry. Vi egentlig et bedre folkeslag. Mange beskylder moldensere for å være klysete. Du ikke ferdig med å forsterke den nå? Jo, vi klysete, og vi vel litt stolt over hva det. Det altså ikke mye annet å se for en klysete moldenser I Trondheim enn at MFK spiller mot, og naturligvis slår RBK foran skuffede harry trønderfans på Lerkendal. Nei, liker ikke trøndere. Rosenborg-supporterne sin leder vant med skittkasting fra Molde-fansen, men denne gang synes han rivalene går for langt med sine provoserende utspill. De får stå for det de har sagt, og gjør meg ikke så liten at jeg slipper meg ned på det nivået deres. Men det klart de har et kompleks for oss. Det en klubb som har vært med I over 90 år, aldri vunnet serien, så de klart de har et kjempekompleks for oss I Rosenborg, som grossist på gullmedalje. Forholdet mellom Krattet og Kjern har vært meget ampert de siste årene, og flere ganger har det endt med slåssing før kampene. De tilreisende moldensere vil bli holdt på adskilt område og under oppsikt av politiet, men Abel frykter likevel bråk. Ja, uten tvil jeg bestandig litt sånn spent og nervøs utenom det sportslige og når Molde kommer. Men vi mener vi har gjort det vi kan for å forebygge, og det vi veldig bevisst på at vi ikke vil ha noe tolvia. Kjern satser I alle fall alt på å vinne kampen på tribun og ønsker seg rekordmange syngende RBK-fans. Vi mobiliserer veldig på tribunet vest der vi står, og billettene får du kjøpt på shoppen til halv pris, 50 kroner. Billettsalget går veldig bra, så oppfordrer folk til å ta turen sammen med oss og være med og støtte Rosenborg, for det trenger de virkelig nå. Ja, tøffe tak blir det nok også på banen. Det har vært jevne og tette oppgjør de siste 5 årene har lagene faktisk halvt I land seieren annen hver gang.
Tippesekken tilsier kanskje Molde, det gjenstår å se. Uansett tilbyr vi det som vanlig kongelig plassering på storkampen. TV-Trøndelag har 6 billetter å dele ut. Alt du trenger å gjøre å sende oss en tekstmelding. Du sender den til 1986, skriv TVT, mellomrom, billett. Høydepunkter, intervjuer.